og jeg er litt interessert i å vite liksom hva det alvoret består i, og den kritikken der var kanskje en sånn måte også å tenke litt ut på at dette her er er det ironisk? Hva er det for noe? Er det hvor ble det av denne ironien, eller er det et alvor? Hvor ligger det liksom zonene for dette her? Så hva, og dette med optimism som en sånn lengsel, litt romantisk, kanskje det også, jeg vet ikke. Noen som har lyst til å kommentere? Optimism refererer til et album av en russisk rockmusiker, poet og filosof, som ble laget i 1989. Nei, 88. Dette er før Sovjetunionens fall. Albumet inneholder sanger med tekster som er dypt sarkastiske på vegne av regimet, men veldig lite positive til menneskeheten. Men det finnes et slags håp, så det er optimism er jo kanskje en veldig sånn, tvetydig titel, da, på den måten.